Rebecca er 17 år og foreldreløs. Hun drømmer om å bli malerinne, men må i stedet ta tjeneste på Storgården Li i Østerdalen. Storbonden tar godt imot Rebecca, men hans hustru Nicoline er en streng og bitter kvinne. Maledrømmen synes fjernere enn noen gang for Rebecca, inntil en rosemaler kommer til Li for å søke arbeid. Rosemalt, et sårt og rørende storgårdsdrama av Anniki Øvergård.